Du liker Gurt Knut? Ja, kjør på. Kjør på. Da kommer det. Gunn Haaland kommer aldri til å glemme datoen 4. juni 2018. Da falt nemlig 49-åringen fra Skudeneshavn om på badegolvet hjemme med hjerneslag. Heldigvis kom hun raskt til behandling, slik at de fysiske skadene sannsynligvis ikke blir permanente. Det som imidlertid har blitt en større utfordring, er de psykiske ettervirkningene. Hva jus eller saft er dette da? Du, det er hjemmelagte eplejus. Den så jo riktig så fin ut. Ja, det får vi håpe. Absolutt. Du, etter slaget som du fikk i juni, så virker altså alt voldsomt positivt i starten. Det er liksom overraskende, at det har gått overraskende fint. Men så har det vært tungt likevel etterpå. Ja, det har det. Altså, i førsten da, så var jeg euforisk fordi at alt gikk så fint. Så informerte de om at i forbindelse med et slag, så er det ganske vanlig å bli deprimerte. Jeg tenkte at det skjer ikke meg. Men det gjorde det, med dunder og brag. Hvordan har dette artet seg for deg? Altså, det er jo et sjokk. Jeg hadde jo aldri trodd at det kunne skje meg. Og for å gjøre det skikkelig da, så topper jeg det hele med angst. Så nå har jeg altså depresjon og angst. Ja, angsten da, hvordan kommer den? Hva skjer? Ja, det er et godt spørsmål, Knut. Det kjennes ut, altså det er forskjellige sorter. Du kan få panikkanfall, altså sånn som du sikkert har hørt om. Det får jeg heldigvis ikke så ofte, men det skjer, og da er det jo voldsomt utagerende. Du får ikke puste, og ja, det går litt overstyr. Men så har jeg en annen angst som bare setter seg i kroppen. Du kjennes ut så du er redde, skikkelig redde hele tiden. Og det kan være i flere dager. Og du vet ikke hvorfor du er redde, og du vet ikke hva du skal gjøre for å ikke være det. Altså, du prøver å avlede deg selv. Og det er skikkelig ubehagelig, altså, og du vet ikke hva tid det går over. Som sagt, noen dager kan det stå i flere dager, og andre dager ligger det bare på lur. Så det arter seg faktisk en fysisk redsel. Sånn som jeg kjenner deg, så ser du en robuste dame. Du er vant med å stå på scenen og sånt. Er det dermed et desto større sjokk å føle seg svake og redde? Ja, som sagt, så hadde jeg jo aldri trodd at det skulle skje meg. I mellom meg og deg, Knut, så må jeg være så ærlig og si at angst og depresjon, det var for deg litt sarte i samfunnet. Såpass stigmatiserende, sier jeg. Men den pipa har fått en annen lyd. Det tror jeg kan skje hva tid som helst, hvem som helst. Og jeg tror også, heldigvis for min del, så tror jeg helt 100% sikkert at jeg skal bli friske. Eller om jeg håper, det er jeg ikke sikker på. Og hvis ikke, så må jeg jo bare si at da ser jeg svart på det, hvis jeg må leve med dette. Men så er det jo andre folk da som gjør det, lever med depresjon og angst. Og de må jeg si, jeg må bare ta av meg hatten for det at de må være så sterke. For å stå i dette her, så trenger du styrke, og du trenger støtte, og ja, ja, du trenger alt du kan få fra dette. Hvor henter du styrken og støtten din fra om dagen? Går du til psykolog, for eksempel? Nei, jeg gjør ikke det, altså. Men jeg har jo tilbudet, så jeg kan gjøre det hvis dette det skulle komme til at jeg føler for det. Jeg er litt sånn at jeg snakker med alle som gidder å høre på, og jeg føler at det hjelper. Og jeg har jo ikke noen problemer med å ordlegge meg, og jeg er heller ikke videre beskjeden av meg. Så foreløpig så er det ikke psykolog for min del. Og så fungerer det sånn at jeg har god hjelp i å gå tur. Så det gjør jeg hver dag. Først om morgenen så går jeg tur med en av mamma.
Det begynte når jeg hadde fått hjerneslaget, og da var mamma så redd for meg, vet du, at hun ville ringe hver dag for å sjekke om jeg hadde det godt, og det, vet du, irriterte fruen. Så da ble meningen om at vi skulle gå tur om morgenen. Og det hjelper voldsomt på syken, og så går jeg tur med mannen min om kvelden. Men det er ikke sånn trimturer med høy puls og sånt noe, det er sånn rusleturer. Det er for syken dette her, og det hjelper. Og så hjelper det faktisk, for min del da, så hjelper det å snakke om det. Når jeg snakker høyt om det og slipper katten ut av sekken, så kjenner jeg at angsten, den er en liten sånn selvhøytidlig dritt. Og den liker ikke når jeg snakker høyt om den. Og den liker i hvert fall ikke når jeg ler av den. Så det gjør jeg ganske ofte. Jeg ler godt og rått av den, og den krymper faktisk. Det hjelper for meg. Så ja, det er å snakke og gå tur. Er det fra dette epletrejusen den kommer fra, eller? Helt korrekt. Henger en av deg? Ja, ja, ja. Dette litt ned når det blåser, så de tar jeg da inn, og så har du drukket de nå. Du, det rent fysiske etter slaget da, hvordan har du det kroppslikt? Ja, vet du hva? Det er jo, altså, jeg er nok mer eller mindre 100% friske, men på balansen så mangler det litt skikkelig ustø. Og så kjenner jeg jo på den slagsiden da, vet du. Du har slagsiden, ja. Ja, ja, jeg har slagsiden. Den er ikke like sterke som hun var, så når jeg går, tar meg skikkelig ut, så blir den fortere sleden, altså enn den siden. Du kan kjenne at du er sleden på den ene siden. Og så er det jo, jeg har visse motoriske bevegelser som jeg har litt problemer med. Og enkelt av de ser jeg ingen grunn til å lære meg igjen heller. Det er blant annet når jeg skal torke av bordet. Det ser jeg ingen grunn til å lære meg, så det kan han trygg bare fortsette å gjøre. Men kommer du til å bli helt tippt opp fysisk igjen, sånn som du ser det? Ja, det tror jeg ganske sikkert. Altså. Det kjennes sånn ut i hvert fall. Så ja, vi kan ikke dra det i tvil. Vi får ta det så det kommer. Du har jo ikke lagt skjul på etter slaget, Gunn, at det å lese og skrive har vært ekstra utfordrende etter slaget. Hvordan går det nå? Du, nå har jeg nettopp hatt en triumf der jeg har kommet meg gjennom denne boka. På 6 veger. Så nå kan jeg lese. Det tar bare voldsomme tid. Jeg har hele tiden kunnet lese, men jeg forstår ikke hva jeg har lest. Det er det som har vært problemet. Og så har jeg litt mistet evnen til å skumlese, så jeg må lese hvert ord. Så 6 veger, well done. Hvordan er det med å skrive da? Hvordan er det? Du, jeg har jo hatt dysleksi, så, og når du får slag, så rammer hvis det deg der du er svagest. Sånn føles det i hvert fall ut. Så jeg kan skrive på maskin, men skrive vanvittig. Det er mye feil. Jeg får røde streker på handlelisten min. Så, og motorisk så kan jeg ikke skrive for hånd. Altså, når jeg skriver handlelister, så tar det jo voldsomt lange tid. Så det er tøft. Det er fint her oppe, Gunn. Ja, her er det kjempefint. Ja. Flott tre, da. Ja, vet du hva? Og det er voldsomt godt å sitte på. Er det det? Ja. Det er glimrende sitteplass. Du, når det gjelder din scenetilværelse, mange kjenner jo forestillingene dine etter hvert. Du har hatt over 50 forestillinger. Etter det som har skjedd, og etter hjerneslaget med angsten og det du forteller om, frykter du at du har stått på scenen for siste gang? Nei, vet du hva? Det er det som er gulleroder, at de skal stå på scenen igjen. Så derfor må jeg bare bli friske. Det er faktisk til og med bestemt at de skal stå på scenen igjen. Ja, hva type forestilling vil det bli? Nei, det blir litt selvfølgelig om dette her som jeg har opplevd nå. Om både det psykiske og selve slaget. Og så blir det jo litt om kropp og kroppspress og den type ting. Hva skal den hette? Har du navnet nå? Ja, fodle slag, sier jeg. Så du blir mer slagferdig enn noensinne? Jep. Ja, er det her i skuddene du kom til å sette den opp da?
Ja, det på Holmen Brygge, og det blir hele mars, mer eller mindre. Så det planlagt 10 forestillinger, som har store ambisjoner. Og du har selv tatt oambisjoner om å bli fullstendig friske, både fysisk og psykisk da etter hvert. Ja, noe annet jo feikt, så det må være det målet. Men ja, vi satser på at det målet, så får det bli som det vil bli.